Jeg finner ikke Fredrikke Marie Kvam. Bare noen få opplysninger. At hun ble født i Trondheim i 1843. At hun vokste opp like ved Steinkjær. Giftet seg med Ole Anton Kvam da hun var 22 år. Og flytta sammen med han til en gård som het Jævran, hvor hun bodde til hun døde. Så har jeg funnet ut at Fredrikke Marie Kvam tok initiativet til Kvinnenes Sanitetsforening og stiftet Landskvinnestemmerettsforeningen sammen med Gina Krog. Fra 1899 til 1903 var hun formann i Norsk Kvinnesaksforening. Og et eller annet sted har jeg lest at hun var stygg å se på. Men ellers finner jeg henne ikke. Nesten ikke. Og jeg har tenkt litt på det. Nå vet jeg hvorfor. Jeg finner ikke Fredrikke Kvam fordi historien glemmer jentene. Jentene, damene, kvinnene går i ett med papiret i bøkene. Støvet tørker i navnene til det ikke er noe igjen annet enn for spesielt interesserte. Jeg kommer fra en familie med mange feminister. Da jeg var liten, gikk vi alltid i 8. mars-tog. Jeg hadde et bilde av kvinnetegnet på skoledagboka mi, og moren min sa at jenter kunne gjøre akkurat det samme som gutter. «Hva du vil», sa moren min, og jeg husker at jeg syntes det var litt kleint, at hun insisterte liksom. Men det gjorde hun. «Hva du vil». Så da jeg skulle studere historie på universitetet, begynte jeg nesten automatisk å lete etter jentene. Ikke på lesesalen, for der var det mange av oss, men i bøkene. Hvor var vi i det vi leste om? Hvor var jentene i alt det viktige som hadde skjedd i verden? Det var ikke noe tvil om hva som var viktig. Det viktige var årstall, kriger, katastrofer og revolusjoner. Og på et eller annet tidspunkt oppdaget jeg at vi var borte. Vi var ikke der. Noen hadde brukt korrekturlakk på fortida og så å si fjerna damene fra årstall, kriger, katastrofer og revolusjoner. Den eneste historien kvinnene var med på var kvinnehistorien. Men det var en tilleggshistorie på tilleggspensum. Det heter Norges historie, og så heter det Norges kvinnehistorie. Og det er ingen tvil om hvilken bok du åpner hvis du skal ha den kjappe oversikten over de viktige linjene. Men hvorfor har det blitt sånn? Hvorfor er Fredrikke Marie Kvam blitt en del av tilleggsmaterialet? Det aller viktigste som skjedde da Fredrikke Marie Kvam levde, var unionsoppløsningen. Skulle Norge fortsette å være i union med Sverige, eller skulle vi bli en uavhengig stat? Når man står midt i historien, vet man ikke hvor den kommer til å ende. De som er med i en krig vet ikke hvem som skal vinne. Det gjorde de heller ikke tidlig på 1900-tallet. Det var en av grunnene til at Fredrikkes mann støttet kvinnelig stemmerett. «Vi er et lite land, vi må ikke gjøre oss mindre enn vi er», sa han. Ole Anton Kvam var sentral i partiet Venstre, partileder og justisminister. «Vi må ikke gjøre oss mindre enn vi er». Da det skulle stemmes over unionsoppløsningen, samlet Fredrikke nesten 300 000 kvinnelige underskrifter for. Etterpå skrev hun brev til Stortinget. Man ville vel vite hva kvinnene mente om saken. Fredrikke Marie Kvam ble ikke rikspolitiker sånn som mannen sin. I stedet ble hun kalt korridorenes dronning. Mens Ole Anton holdt taler foran landets ledende politikere, overtalte hun konene deres, ansikt til ansikt, på bakrommet. Kvinnelig stemmerett tar vi for gitt. Men når kvinnenes historie bare dukker opp i tilleggsmaterialet, gjør vi fortida vår mindre enn den var.
Det er dårlig gjort mot Fredrikke Marie Kvam. Men det er oss det går utover.